i kompendiet og ser på et eksempel derifra. Eksempel, og det for så vidt bare det samme eksempelet som vi så på i stad. Vi skal se på y er lik minus x pluss 1. Og skal vi se på y er lik en halv gange x minus 2 nederst på side 40. Vi bruker ofte å skrive om y-en. Vi skal lære mer om funksjoner senere, så vi tjuvstarter litt nå. Vi skal skrive opp y-en som en funksjon av x, og ofte bruker vi å skrive det her på en alternativ måte. Alternativ måte, for den her, den varierer med y. Så vi skriver her nå, ofte kan skrives. Jeg tror jeg skal skrive det litt mer kompakt. Ofte så skriver vi det her f som funksjon av x er lik minus x pluss 1. Og at det her for eksempel er g av x, for å gi det et annet navn, en halv gange x minus 2. Da ser vi at måten vi skal lese det her på er det at f er en funksjon av x, altså den varierer med x. X er variabelen. Så hvis vi gjør sånn, skriver pilen ned her, variabel, variabel. Og det der f-en er altså funksjonen. Her er det g som er funksjonen, og det er bare et annet navn. En funksjon er ikke nødt til å kalles f. Men det er klart at når vi snakker om to funksjoner her, så kan vi ikke gi dem samme navn. De må ha unike navn, slik at vi ikke blander dem. Og så er oppgaven. Løs ligningen. Løs ligningen f av x er lik g av x. Det er oppgaven. Og vi skal løse den på to måter. Og hva betyr det da å finne å løse den ligningen her nå? Hvis vi ser det grafisk, hva betyr det, dette her? Det skal vi prøve å forstå etter hvert. Vi skal bare løse noe først, og så skal vi gå og se tilbake igjen på det etter at vi har løst oppgaven, og se hva det er vi egentlig har gjort, og hva det faktisk betyr i en økonomisk sammenheng. Så det vi skal løse det her på to måter. Vi skal først løse det grafisk. Løsning. Løsning, og så tar vi løsning romertall 1. Grafisk. Grafisk løsning. Og hvis vi da går på side 41 i kompendiet, side 41, så ser det sånn ut, og jeg tror ikke jeg har lyst til å skrive det på tavla her, men vi skal se litt på det. F-en her, det er den røde linja, og vi kan se allerede her, for vi må egentlig, så må vi sette opp en sånn et sånt skjema som det her. Og det skal vi lære mer om senere. X sånn. Og g av x. Det her må vi sette opp. Men nå gjør vi ikke alle detaljer nå, for vi gjorde det i forrige time. Så skal vi bare se litt overordnet på problemet. For det her er sånn som vi kan gjøre selv. Så la oss se på den første her nå, den røde ligningen. Og vi kan bare stirre den her i senk, og utenfor den teorien vi lærte i forrige oppgave, i forrige time, så ser vi at stigningstallet til den røde, det er hva for noe? Riktig, det er negativt, og vi kan si noe mer enn det, er det faktisk. Hvor negativt er stigningstallet til den røde rette linja? Den er linjær, ja. Men hvor negativ er stigningstallet til den røde linja? Minus 1. Det er minus 1, ja. Det er helt rett.
For det står en usynlig ener her, så ikke nok med at vi kan si at det positivt eller negativt. Vi kan faktisk også si hvor mye positivt eller hvor mye negativt den linja Og her da, hva kan vi si om den blå linja? Den positiv, ja. Og hvor positiv en? En halv, ja. Det helt rett. Så da har vi plottet disse to ligningene, Arno. Den røde og den blå. Og da ser vi det bare for å se på det her, at det her stigningstallet, og det her stigningstallet. Stigningstall. Og så her stigningstall. Eller bratthet, om du vil. Og vi skal jo finne løsningen av den ligningen her. Og hva betyr dette her grafisk sett? Hva betyr dette hvis vi stirrer på grafen? Hva betyr det? Ja. Det betyr at de to linjene kommer til å krysse hverandre. Ja, det det betyr. Vi skal finne skjæringspunktet, det punktet da de to linjene krysser hverandre. Så den oppgaven her, den består i å finne det her. Det vil si vi skal finne kryssningspunktet, eller skjæringspunktet, som det også kalles. Skjærings-PKT, skriver bare. Så dette betyr, grafisk sett, at vi skal finne skjæringspunktet mellom de to linjene. Skal vi prøve å løse det her grafisk da, og det er jo nesten bare stirremetoden da, siden vi nå har plottet det. Der, grafisk. Jeg skriver sånn i stirremetoden. Det er ikke offisielt ord dette her da. Derfor så setter jeg det i hermetegn. X eller hva for noe? Ja, det er ikke sikkert du ser det her. Jo, det gjør det. To, ja. Og Y er lik minus 1. To strek der og to strek der. Så det å finne et skjæringspunkt betyr å finne både X og Y. Det betyr å finne koordinatene til punktet. Og koordinatene til punktet her er X lik 2 og Y lik minus 1. 2 minus 1 er koordinatene til det punktet. Da har vi løst det grafisk. Romertall 2. Da skal vi løse det analytisk. Analytisk. Eller også det vil si V-regning. Da skal vi løse det analytisk, altså løse det ved hjelp av algebra. Analytisk, det betyr at vi skal få et uttrykk for det, og gjør det hele ved regning. Så nå skal vi ikke bare bruke stirremetoden og skrive ned svaret rett på strak arm. For det kan vi gjøre her siden vi ser det på grafen. Men nå skal vi faktisk regne på det. Og da skal vi også ikke bare finne X, men vi skal finne Y også. Så skjæringspunkt. Da er vi på side 42. Side 42 i kompendiet. Skjæringspunkt. Skjærings-PKT. Det er det samme som F av X er lik G av X. For grafene er lik akkurat i skjæringspunktet, da krysser de hverandre.
Men hva er f av x? Minus x pluss 1 er lik. Og hva er g av x? En halv x, hva det var, minus 2? Ok. Hva skal vi gjøre nå? Ja, det er teknisk. Ja, men hva er vi i prinsipp skal gjøre? Få x alene. Isolere x, slik at vi får den. Hvordan side skal vi samle alle x'ene på? Har dere forslag? Venstre. Hva slags side skal vi samle alt det andre på? Så det betyr at da må vi ta den over dit. Og så må en karen der gå andre veien. Right? Så minus x, den overlever. Og så tar vi den på andre siden. Da får vi minus en halv gange x er lik. Og så den overlever. Minus 2, men den da? Minus 1, ja. Ok. Nå får vi bruk for det å legge sammen brøka. Nå får vi bruk for det å legge sammen brøka. Eller trekke fra brøka. Her står det en usynlig ener. Er du enig i at 1 er det samme som 2 delt på 2? Ok, enig da at jeg kan skyte inn en ener her. Inn der. Enig? Det betyr at dette her det blir minus 2 deler gange x minus 1 2 deler gange x. Og dette blir jo minus 3. Ja. Da har jeg gjort det bare vanskelig. Hvis jeg kaller det her 3-3, så kjenner jeg hva vits. Hvorfor jeg velger akkurat 2-2? Jeg kunne vært 17-17. For å få fellesnevner. Jeg kan skrive det her. Akkurat dette valget. For å få fellesnevner. Som i dette tilfellet er 2. Da kan jeg sette ett stort strek. Eller det jeg kan gjøre nå faktisk, for å gjøre livet litt enklere for meg, for å slippe alle fortegna. Er du enig i det her? At hvis vi har 7 lik 7, altså trivielle ligninger vår, har jeg lov å gange den der med minus 1 på den siden, og da den på den siden? Har jeg lov til det? Hvis de ganger da, begge sider med minus 1, hva får jeg her da? Da får jeg pluss 3, og hva får jeg der? Pluss en halv pam-pam, og her? Så hvis jeg tar og gjør sånn her, og bare ganger med minus 1 sånn på begge sider, da får jeg her. Forsvinner den da? Minus og minus gir... Minus og minus gir. Minus og minus gir. Dette var bra. Det var forsvant. Forsvant av plagsomme minustegnet hele tiden. Ok. Men nå da. Nå skal vi bruke den regelen vi har lært om tidligere. Husker du den regelen? Så
er at hvis kjelleren er lik, så er det bare å legge toppetasjen sammen. Det var en regel vi lærte om i forgårs. Eller i går var det vel. Og er det etter på den formen der, hva er bjørnar i vårt tilfelle? To, ja. Så tar vi bare en stor brøkstrek. Og hva skal stå oppe der da? Og så er det nede det to. Og så den toeren der, pluss den eneren der, er lik tre. Enig? Det der er denne toeren. Og det der er denne eneren. Og det der er den toeren der. Ja, det ble kanskje bare rotet det der med alle pilene. Det ble kanskje bare rotet det. Og hva blir nå det som står her? Dette blir 2 pluss 1 er 3, halve ganger x, er lik 3, sånn som dette. Enig? 3 halve x er lik 3, hva gjør vi nå? Hva foreslår dere? På høyre side, ja, ser dere at det står en treer der? Og en treer der? Kanskje vi kan dele på tre, ja? Kanonbra! Så hvis vi deler, ja, eller ikke sagt på en annen måte, hvis vi ganger med en tredjedel, det er samme som å dele med tre. Og hvis vi ganger med en tredjedel, eller hva må vi gjøre her? Det samme. Ser du, vi har ganger med samme tingen på begge sider, eller delt på tre på begge sider. Ser dere at å dele på tre, det er det samme som gange med en tredjedel? Ok, enig at det er samme tingen? Så det å dele på tre, det er det samme som å gange med en tredjedel. Hvorfor går dette så bra da? So what? Hvorfor er dette bra? Hva slags ord er det på jakt etter? Kansellere, ja, det opphever jeg. Men det er fordi at det står ganging der. Da har jeg lov å kansellere. Så går den mot den, og den mot den, og det er bare en ener som står igjen. Og så da er det her en halv gange x er lik 1. Ok, hva gjør vi nå da? Vi vil ha x alene. Hvorfor 2? Vi vil få vekk den toeren i kjelleren. Da bare ganger med en toer i toppetasjen på begge sider. Så hvis vi ganger med en toer der, da må vi også gange med en toer der. Og da kan den strykes mot den. Kjøper dere den? Hva vil si at? Ja, det kan være litt annerledes. Men du ser at det kan gjøres på forskjellige måter. Ja. Ja.
Ja. Så jeg gjorde det litt annerledes i kompendiet. Og du ser det er mange måter å gjøre det på, men det jeg gjorde her da, jeg ganget med minus 1 her nå, for å få vekk den minusen. Så du ser det er forskjellige måter til rom, det vil si at litt forskjellig algebra blir det nok, avhengig av når vi gjør ting. Så det dere gjør det dere mener er mest naturlig for dere. Men det er veldig lurt å få vekk den minusen her, for det er slik å drasse på minusen her, for vi har minus der, vi har minus der, og vi har minus der. Og da kan vi lukte lunta at det kan være lurt å gange med minus 1. For da blir vi kvitt minusen overalt. Da blir vi kvitt minusen overalt. Så det kan være lurt det, å faktisk gange med minus 1. Så litt annerledes har jeg gjort i kompendiet. Men det gjør ingenting. Og det her er jo samme som stirrer metoden, men nå skal vi finne y, og da er spørsmålet, hvordan finner vi y? For nå er jeg bare nesten i mål da. Du ser at dette stemmer. Så stirrer metoden med grafisk metode, stemmer med analytisk metode ved regning. Men vi er også nødt til å finne den der, y-koordinaten, og hvordan finner vi den? Når vi har x, vi vet at x lik 2. Hvordan finner vi da y? Bare sett det inn, ja. Men, så er spørsmålet. Skal vi sette inn x'en i denne? Eller denne? Det er egentlig ingen rolle. Og du kan sikkert ta det i begge, bare for å være sikker på at det blir det samme svaret. Det er helt rett. Det spiller ingen rolle. Vi kan gjerne teste det på begge. For å se at det blir rett samme svaret. Så la oss gjøre det da. Y er lik f av 2. Og da, hva blir det da? F av 2. Skal vi se. F av 2 er minus x. Minus 2, og så var det minus 1, og det er lik pluss 1, ja. Pluss 1. Og det blir minus 1. Ok, skal vi prøve på en andre øve, eller? Y er lik Gunnar av 2. En halv gange x. En halv gange x, og x'en er 2. Minus 2. Hva kan vi gjøre her? Den toeren der. Stryker. Hva er så overlever da? Hva så overlever den prosessen her? Eneren, ja. 1 minus 2. Og det er lik minus 1. Grafisk løsning stemmer. Stemmer med analytisk løsning. Kanonbra. Så det er i hvert fall to måter å løse, om ikke ligninger på generelt, så i hvert fall første og andre og tredje grads ligninger som vi skal se på her. Det ene er bare grafisk løsning. Da er det litt mye tegning og lage grafer og sånne ting, og det tar litt tid, men det skal vi gjøre litt av. Da må vi tegne opp sånn skjema som dette her. Og så bare bruker vi stirrmetoden og ser hvor de skjer hverandre hen. Eller vi kan gjøre det ved regning, der skjæringspunktet er gitt ved at grafene er like hverandre. Altså Finn og Gunnar er like akkurat det punktet de skjer hverandre. Og da setter vi inn for uttrykket som er å løse med hensyn på. Det betyr å få i dette tilfellet x'en alene.
Da får vi alle x'ene på ene siden og alle andre rusk og rask på andre siden. Og når det er gjort, så bare setter vi inn i hvilket som helst av dem. For det må jo gi samme svar, for de skjærer jo hverandre akkurat der. To måter å gjøre og løse akkurat samme ligninger på. Nå har vi lært oss faktisk å løse et sånt skjæringspunkt som dette her mellom to lineære grafer. Og da vil jeg igjen vise dere det eksempelet som mange kommer til å støte borti i andre fag. Her er jo nettopp kryssningspunkt av lineære linjer, kryssningspunkt av rette linjer. Det kommer dere til å komme mye borti, og vi kan nå teorien for det. Vi vet hvordan vi skal gjøre det. Vi vet hvordan vi skal gjøre det både grafisk og analytisk. Så når vi begynner med makroøkonomi, så vet vi en del om det allerede. Rette linjer er viktig i økonomi og mange andre disipliner. Er det her vanskelig? Litt? Har dere vært borte før? Videregående? Ja. Men det er så viktig at vi spanderer på oss og repeterer litt, for som sagt, dette er ting som vi skal mase om utover høsten. Men skal vi gjøre det litt mer ikke lineært og gå på side 43, kan vi alle sammen slå opp på side 43 i kompendiet, som dreier seg om andregradsligning med en ukjent. Andregradsligning. Og da kan dere tenke dere litt om hva dere tror en andregradsligning er. Hva er den største eksponenten da i en ligning som er av andre grad? Det er to, ja. Og så skal jeg bare prøve å komme litt dere i forkjøpet. Hvor mange løsninger var det vi hadde i den første gradsligningen vi nå nettopp visket ut fra tavla? Hvor mange løsninger hadde vi der? Hvor mange løsninger fant vi i den første gradsligningen som vi løste på tavla i stad, både grafisk og analytisk? Hadde vi en løsning eller to løsninger? Ja, men x og y. Er det en løsning eller er det to løsninger? Hvorfor er de som sier at det er en løsning, hvorfor er det en løsning? Ja, det er rett. Det er bare ett skjæringspunkt. De skjærer hverandre bare på ett sted. To lasere, det er rett linje. Alle har sett Star Wars. To lasere som fekter med hverandre. Når Han Solo står og sekter med Darth Vader. Da skjærer de hverandre sånn, og det skjer bare ett sted. Og så går laseren uendelig ut i verdensrommet. Det er bare ett skjæringspunkt. Men du har to koordinater, X og Y, og setter jo for så vidt da. Men det er bare ett skjæringspunkt. Så en førstegradsligning, det har bare en løsning. Maks en løsning, for hvis laserene i Star Wars er parallell, sånn som dette, hvor mange ganger skjærer de hverandre da? Aldri, nei. Ingen. Det er null løsninger. Med andre ord, en førstegradsligning, hvor mange løsninger har maksimalt en førstegradsligning? En. Maks en. Det kan være null hvis man er parallell, men som regel bare en. Null løsninger, en løsning. Første gradsligning, maks en. Kan være null. Da skal jeg spørre dere et spørsmål før vi begynner på neste kapittel.
En andre gradsligning, make a guess. Hvor mange løsninger kan en andre gradsligning maksimalt ha? To. Kan det ha en? Ja. Kan det ha null? Ja. Men maks to. Maks to. Ok, da går vi, forlater vi førstegradsligninga og Star Wars, og går over til andregradsligninga på side 43. Og da er en andregradsligning sånn som det her. Den ser sånn ut. Og x i andre, bx pluss c, og det er dette. Men søren, det er jo x. Der står det jo x, og så er det en usynlig ener. Hvorfor er ikke dette en førstegradsligning da, siden det er faktisk x i første? Ja. Så en andregradsligning, altså det er den som har den største eksponenten, som bestemmer hvilken grad ligninga er. Så en andregradsligning, det kan ha, det, eller det har en toere eksponent, og kan også ha mindre. Er det her en andregradsligning? Er dette en andregradsligning? Ja. For hva er Bjørnar her? Hva er Bjørnar? Altså B-en vår. Hva er Bjørnar-koeffisienten? Det er null, ja. For vi har ikke noe lineært ledd. Altså, altså B er lik null. Intet lineært ledd. Så vi har AX i andre, den har vi i begge plasser. Det er greit. Og den C-en har vi i begge plasser, det er greit. Men vi mangler BX. Eller sagt på en annen måte, B-en lik null, så det forsvinner. Men det er fortsatt en andregradsligning, for den der er der fortsatt. Definisjon. En ny andregradsligning. Side 43. Og da har jeg en definisjon. Def står for definisjon at en andregradsligning på formen ax i andre pluss bx pluss c er lik null, er en andregradsligning. Hva er det som er variablene her? X. X, ja. Hva er det som er parametrene eller konstantene? Arne, Bjørnar og Klaus. Det er rett. Det er det. Så skal vi ta et par eksempel. Eksempel. X i andre minus 6x pluss 5 er lik 0. 2x i andre pluss 7x er lik 0. Er dette der andregradsligninga? Hva er Arne i dette tilfellet? 1. Hva er Bjørnar i dette tilfellet? Pluss eller minus 6? Minus, ja. Og Klaus? Og Arne? Bjørnar? Og Klaus? 0, ja. Stemmer. Vi har ikke konstantlighet her. Her har vi ikke en konstantledd. Her har vi et konstantledd, og det er 5. Var det bevisst at du skrev en 0 på det andre eksempelet, og at du ikke skrev 23 som dårlig eksempel? Ja, det er et godt poeng. Vi kan skrive 23. Nå da, er det fortsatt en andregradsligning?
Ja. Hva er C-en her? Hva er C-en her? C-en her er ikke null. Minus 23, ja. For denne her ligningen kan jeg skrive, bare flytte over den karen her på andre siden. Det er 2x i andre pluss 7x minus 23. Er det ikke null? Hva er C? Minus 23. Ja, hvorfor skal jeg gjøre det sånn? Hvorfor skriver jeg det på den ene eller andre måten? Det kommer an på situasjonen. Den ene er mer hensiktsmessig enn den andre. Og spør om vi skal flytte over her nå. Det kommer an på sammenhengen. Så når vi skal se på eksempler, så greier jeg å svare på det spørsmålet når du skal flytte over og ikke. Men det er ofte greit å skrive det på den formen der. Så svaret er, det er vanskelig å si noe generelt om det da, men hvis du skal løse en andregradsligning, så er det lurt å bare flytte den over, slik at du kan identifisere Arne, Bjørnar og Klaus. Så hvis du skriver det på den måten der, så er det enklere å se hva Klaus er. Du ser at mange trodde jo at Klaus var null og sånne ting, for det står jo ingenting her. Nei, men det er bare fordi du flytter C-en på andre siden. Eller vi kan skrive på denne måten. Vi kan skrive på denne måten hvis du vil. Vi kan skrive sånn. AX i andre pluss BX. Og så flytter jeg bare den over. Er lik minus C. Og da er det enkelt å se her. Da ser vi at C er lik minus 23. Men det trenger vi ikke tenke på, for dette her er standardmåten å skrive en andregradsligning på. Så da holder vi oss til det, og det er det boka gjør, og det er det i kompendiet gjør, og det er det de aller fleste gjør. Så dette er standardmåte å skrive ting på. Og med koeffisienten A så mener vi den som står foran x i andre. Bjørnar, den lineære termen, og C-en er konstante termen. Det passer jo bra, det er bra jo da med C for konstant. Det er en setning, en læresetning som inni matematikken heter teorem. Altså noe er bare definisjoner, det betyr det hva vi mener med ting, det er per definisjon. Det er ikke noe djupt matematikk bak, egentlig, annet at dette er det vi mener med, per definisjon. Men det som er litt mer djupe ting, også krever bevis, for dette krever ikke noe bevis. Dette er bare en definisjon, og krever ikke noe utledning eller forklaring, egentlig. Det kan kanskje kreve en motivasjon. Det er greit nok, men det kreves ikke noe sånn matematisk bevis. Altså en definisjon krever ikke noe matematisk bevis. Men når vi nå skal smelle opp en læresetning, som også i matematikken kalles teorem. Når vi nå skal smelle opp en læresetning, så er det en litt sånn djupere, ikke-triviell sammenheng. Da kaller vi den da teorem, eller setning på norsk. Setning, og nå er vi nederst på side 23. Så kan vi skrive om den her ved hjelp av kvadratsetningene, og dem har dere ikke glemt. Er dere som husker sidetallet står på? 17, ja. Helt rett. For den trenger vi så ofte når vi i timen etterpå skal gjøre oppgaver. Men vi kan skrive om en sånn andregradsligning ved hjelp av kvadratsetningene, slik at vi finner en eksplisitt formel for løsningene til en andregradsligning. Og det skal jeg bare skrive opp. Jeg skriver i kort versjon da. En andre gradsligning har maks to løsninger. Og det ene er x1 da, kaller jeg den ene, og x2 kaller jeg den andre.
Legg merke til en ting. Her subskripten under. Det betyr at det her ikke noe eksponent, det her ikke noe potens. Under, det betyr bare sånn navnemerke, vårt eget navnemerke. Og siden det to løsninger jeg snakker om her, så kaller vi den ene X1 og den andre X2. Så navnemerket her bestemmer vi selv. Og da løsningen til denne her minus B pluss minus B minus rota av. B i andre minus 4 Arne Klaus delt på 2 ganger A. Og det her minus pluss delt på 2 ganger A. Bra, det gjorde jeg. Er noen som har sett seg formlene der før? Opp med han, de som har sett formlene. Bra, ganske mange. Det her løsningen, de to løsningene av denne andre gradsligningen. Slik at den A-en og B-en og C-en som der, så må andre gradsligninger skrives på denne måten. Og det egentlig svarer på ditt spørsmål som spurte, ja, må vi, eller når skal vi flytte den over, og hvorfor gjør vi det? Jo, for at hvis vi skriver det på en standardmåte, standard skrivemåte. Om vi skriver på en andre gradsligning på en standard skrivemåte, da kan vi bare, og vi kjenner koeffisientene A, B og C, da kan vi bare putte inn i denne ligningen og få svaret. Men jeg har lyst til at dere skal vite litt grann måten du gjør dette her på, og da kan dere se i læreboka, Bjørnstads lærebok. For jeg tar ikke alle detaljene her, for det litt teknisk. Da skriver vi om denne ligningen ved hjelp av kvadratsetningene, for det har vi mulighet til å gjøre. Kan vi skrive om denne setningen ved hjelp av kvadratsetningene, første kvadratsetning, og med litt algebra, så kommer vi frem til følgende generelle formler. Der ser du også et anvendelsesområde av kvadratsetningene. For da har vi eksplisitte løsninger for nullpunkter til en andre gradsligning. Og ofte er det sånn at i økonomiverdenen, også i logistikkverdenen, at det ikke bare er alt veldig enkelt i form av rette linjer i logistikkverden, men ting begynner å bli litt mer komplisert da, etter hvert som vi nærmer oss mer realistiske system, så gjør at vi også modellerer logistiske system ved hjelp av kvadratiske setninger. Og for å løse sånne typer ligninger, så kan vi da bruke den formelen. Og da kan vi finne ut veldig mye om logistiske problem som vi studerer. Og grunnen til at vi kan faktisk løse sånne ting, det kvadratsetningene som vi lærte om i går, eller var det på mandag. Så det betyr at selv om vi, når vi lærte førstegradsligningene, så kanskje det var en del som tenkte, og om ikke spurte, så i hvert fall tenkte, hva er vitsen, hva skal vi bruke det her til? Jo, vi begynner å se allerede anvendelsesområdene, allerede nå. Skal vi ta og regne noen oppgaver i neste time, og ta oss et friminutt først?